Ja, men jeg må bare finne riktig tid og sted, ikke sant? Bare finne ut av hva du skal si, du, eller bare... Jeg har den. Jeg har den. Slutt. Ikke smil. Jeg har den. Jeg driter i... Nei, faen, det ikke den setningen der. Det nesten en hel scene, da. Jeg på en hel annen scene. Jeg gir deg ut dagen. Nei, ikke sett deg ned. Jeg kan det. Jeg gir deg ut dagen. Jeg slutt smil. Jeg, ikke stopp! Nei. Jeg gir deg ut dagen. Nei. Jeg gir deg ut. Ja. Jeg gir deg ut dagen. Hvis ikke så forteller jeg det, så kan du gå rundt og tenke på om jeg er det bedre om man gjør det. Det blir brukt. Vi tar en gang til, da.